Eventuelt med bal. Kan du ikke? Kan du prøve å se om du kan få henne litt opp i lett? Vi kan prøve den først, og så kan vi ta den først. Ja. Hvis du får henne opp og biter, kan du la henne gi henne over til meg. Du grisbiteren, kan prøve med den. Da kan du ta den i båten.